Hei folkens, back again. Jeg satt der og hadde en helt lang tirade for meg selv i over 3 minutter angående ambulansetjenesten og alt mulig, men så hadde jeg fint at jeg skulle på mikrofonen. Ja, ja, sånn er det. Vi starter på nytt. Så nå, vi hadde jo det her greiene med sykehuset og alt det greiene der tidligere, om hvor de fant ut at nei, vi blødde jo ikke noe saktere her i Lofoten, så vi måtte jo beholde akuttberedskapen på sykehuset og så videre, og legevakter og sånne ting. Men nå, når de ikke fikk klart å spare på 1000-lappene, så skal de pina begynne å spare på 100-lappene i stedet. Så nå skal de gå til angrep på beredskap når det gjelder ambulansetjenesten, som står her. Beredskap koster, men det gjør menneskeliv også. Det gjør det faktisk. Det koster penger. Det koster penger å dø også. Ærlighet. Alt koster penger. Det koster jo penger helt til du... Det koster jo penger selv når du ligger og døde. Eller når du er død, så koster det også penger. Altså, alt koster jo penger. Det er jo helt umulig. Altså, ja, nei, men sånn er det i hvert fall. Så nå skal de da kutte i beredskapen, og nå kommer da politi og brandvesen sammen for å redde det skarve lille vi har igjen av ambulansetjenester og så videre. Og vi så jo her i Vestafor nå i sommer, blant annet, at vi hadde jo faktisk bruk for 2 ambulanser her ute. Og det var jo utrykning samtidig til og med. Det viser jo at det er jo ganske så mye folk her ute på sommerstid i Moskenes kommune. Og nå er det da hashtag kok for i benga er tilbake. Eldre ungdom går sammen for å bevare ambulansetjenestene. Så nå er de tilbake igjen for å prøve å redde her... ambulansen våres og sånne ting. Og i og med at folk begynner å tru med å slutt hvis de skal kutte ned og så videre, kan vi bli sittende igjen med det? Trådsykler, eller? Jo, vi blir sittende igjen med en fantastisk, fantastisk akuttrom på Gravdal, men ingen biler å kjøre oss dit med. Ja, hva man skal gjøre da? Nei, jeg fikk hjerteinfarkt, så jeg måtte ringe taxien. Jeg klarte å kutte av pulsåret mi og blødde som en stukken gris, men taxien kom og hentet meg. Ja, ja. Fantastisk. Så da blir det syketransport med taxi og bil og alt det der. Altså, det er jo helt sykt. Det var en annen sak til her. Der har vi jo også brandvesenet på Moskenes, gutta boys og Vibeke står her og også uttrykker sin bekymring for ambulansetjenesten, og nå vil brandvesenet i Moskene si sitt. Og vi kan jo ta frem denne ulykka som var når de her 4 franske turister blåste på havet på Å, med denne hytta som bare forsvant ut på der. Og da var det jo både ambulansen og brandvesenet var jo samtidig til stede, og det var jo egentlig veldig bra, for at det var jo snakk om en brukket rygg og litt sånn forskjellig, så det var jo veldig bra sånn, at det var noen der til å drive på med livreddernes kunnskap. Og så er det klart, brandvesenet har jo også en god del kunnskap når det gjelder det å redde liv og så videre. Men det er jo tross alt ambulansen og de som er der som sitter på spisskompetansen når det gjelder akkurat det. Så det er faktisk flere da som vurderer å si opp og sånne ting. Det er liksom, det er ikke alle som blir mentalt rustet for å drive og holde på med alt det her. Og det er forståelig det, det er forståelig det. Men alle er av de guttene her og jentene her som står og holder på. Jeg var nå også med de der i brandvesenet en liten kort stund. Veldig hyggelig og veldig artig å være med på, men jeg var ikke helt i form akkurat den tiden der, så jeg håper nå på at det er kanskje en vakker dag at jeg kan komme til å åke igjen. Så vi får se. Så ja, nei, vi får... vi får håpe til at vi klarer å beholde den her ambulansen her ute, og... og i det hele tatt klarer å få til en ordning så hvor vi kan faktisk bli kjørt til sykehuset av en ambulanse, og ikke en taxi i hvert fall. Ja, jeg blir så sliten av det her. Det evige kampen om beredskap i Lofoten. Altså, politikerne, de sier, jo, vi vil ha folk i distriktene, men jeg skal faen ikke få lov å gå an og bo der i hvert fall. Ja, og så tar vi litt om det her om lysvandringer på Moss, nei, på Sørvågen, som foregår nå til lørdagen.
Det skal jo også være lysdans. Det høres jo egentlig ganske så fancy-smancy ut. Lysdans. Jeg vet ikke hva som foregår i en lysdans, men det er vel første gang i året hvor vi har en såkalt lysdans. Så denne såkalt lysvandringen vi har blir lyst i Moskenes. Og Sørvågen, den er da mange ildsjeler som har drivet og holdt på med, og det er fantastisk arbeid de driver og holder på med der også, når det gjelder det å få litt mer lys i hverdagen og sånne ting. Så nå satser de jo nesten sånn at vi kan klare å få en slags lysfestival etter hvert, kanskje. Det hadde vært artig. Så i år så er det fokus på barn og unge. Det er da Anette Morrison som vil ha en fin ramme, som du har der. Fin ramme rundt vandringen på førstkommende lørdagang. Og det er da de har selvfølgelig andre damene, sånn som Kristin og sånne ting, oppe på Joker og sånn som er ildsjelen for å ordne alt det her, og de står på hver etter eneste år. Og i år så ble jeg spurt om å kjøre buss imellom og Sørvågen, for de skal parkere biler ut på og så videre, på grunn av det blir en del folk. Og det gjør jeg gladelig. Det gjør jeg gladelig gratis. Det er ikke noe problem. Så hva man skal bruke en bussjåfør til? Jo, det er jo å kjøre en buss. Sånn er det jo bare. Så værprognosene for denne dagen. Nå skal vi ta oss og sjekke værprognosene for lørdagen her i Sørvågen. Skal vi se, lørdag, ja, 12-18, så skal det være overskya og litt sol. Regnet gir seg i hvert fall rundt 12-tida, så det ser ut som det skal det bli et dugende vær. Så som i fjor så var regnet jo å styre av, ganske vått og ekkelt, men det var artig å se allikevel. Her har vi litt bilder fra fjorårets lysvandring. Scary. Det er en bunny rabbit. Ja. Så i år så skal det ha shuttlebus, som det heter. Da har de et behov for... her står jo faktisk jeg nevnt, og det har ikke jeg sett. I fjor var det veldig mange biler her, og vi tenkte på parkeringen på over stort. Dermed har Stein Roger Sandnes ordnet med buss, og Mikael Keus, Mr. Busdriver, stiller opp og kjører. Artig! Ja, det har vært noe nevnt der også, det var ikke klar over, men det er noe bare bra. Så i år er det moi som kjører den bussen. Det er jo artig. Så alle får være hjertelig velkommen til lysvandringa her i Sørvågen. Så skal vi ha det artig. Jeg lurer på om jeg vurderer om jeg skal ha en liten tur på den lysdansen nå. Og få meg en par hikassa. Ja. Ja, nå skal jo sant sies at når jeg snakker om den lysdansen, og jeg skal ha meg en hikass, så blir det selvfølgelig etter at jeg er ferdig å kjøre buss. Det må nok gjøre sånn, men det må vel sies det også, tenker jeg. Eller så sitter folk da, å herregud, man skal drive og drekke og kjøre samtidig. Ja, joss, det skal jeg gjøre. Vi går videre med oppslagstavlet på Lofotveggen. Her har vi da Sondre kommer på førpremiere på Leknes lørdag 5. oktober. Så er det da førpremiere på filmen Riv og røsk i hjertet. Riv i hjertet, om en film om Sondre Justad. Det lager en film om Sondre Justad. Ja, det er jo artig det. Han har jo kjempebra musikk. Jeg elsker musikken hans. Men har han levd så lenge at det går an å lage en hel film om han? Det vet man jo ikke. Men filmen er sikkert bra da. Så han kommer nå selv og introduserer denne filmen lørdag 5. oktober. Og filmen da skal være med opptak fra oppveksten i Lofoten, ungdomstida, og såvel som studio og turnéliv i voksen alder. Ja, så de har jo fått med seg egentlig hele, det er jo rene biografen av filmen hans. Ja, han legde et hardt og langt liv da, tydeligvis. Og så er det da programslipp for Lofoten Filmklubb, og videre lever Lofoten. Det her står jo masse nede ved oppslagstavlet. Lysvandring rundt Sørøgenvatnet. Og i år så heter det da For the Love of Art. Yes. Så det er en kunstneriske sjeler som er på tur rundt Sørøgenvatnet. Lager en liten, ja, hva man skal si, logo egentlig. En logotegning på det. Så i min konsert på Sørvågen Radio, årets største satsing på Galleri 2, et oppkleppet ansikt av noen slag, forstå det den som ønsker å forstå det,
kunst skal vel både provosere og vekke tankerekka i hodet ditt. Så det gjør du noe helt sikkert. Ja. Det var egentlig det. Hvis dere har lyst til å lese litt mer om det, så er det egentlig bare å gå på oppslagstavlen Lofotveggen, som da ligger mett på avisa her. Rett og slett. Check it out! Og så må jeg ta på en liten sånn turistrelatert sak. Trafikkulykke rett før bru. Ja, hva man skal si. Man ser jo mye rart langs veien, rett og slett. Her var det da en som fikk en møte med trafikk. Altså, det går an å bruke øynene dine, gjør det ikke det? Vi har jo to øyne, og vi har vel det dybdesyn som de aller fleste egentlig er ganske normalt. Og når du ser da at denne veien bortover her egentlig ikke er plass til to biler i det hele tatt, hvorfor i all verden klarer du ikke å se litt langt frem, og så ser du det at, det kommer en bil, kanskje jeg burde stoppe her som det er mulighet, la en annen bil passere. Nei, vi er bare gass. Og så bare, herregud, det gikk jo ikke allikevel. Hump. Og der satt vi. Så en tysk campervan da, som var uheldig og fikk et par hjulsett på utsiden av asfalten i møtende trafikk. Da klarte han ikke rett opp til retten opp, og rødrump, ut til grøfta var det. Politiet oppretter ikke sak. Hvorfor gjør de ikke det? De oppretter jo sak på mye annet rart, det gjelder utforkjøring. En helt vanlig utforkjøring på et glatt føre, ja, da skulle du opprette sak. Men når en stakkars tysk bobilturist ikke klarer å bruke øynene sine til å se fremover, ja, da skal de ikke opprette sak. Ja. Nei, men sånn er det. Hold dere på veien, folkens, så slipper vi det her. Ja, disse og mange andre saker kan dere lese i Lofotiden.no. Her har vi blant annet Moskvins politiker anmeldt av sine egne. Dette svarer politiet. Politiet henla hele saken, i og med at det var noen som såkalt hadde brutt taushetsplikten i et møte. Det er jo egentlig en intern sak, det er vel ikke en politisak, så det fant vel politiet fort ut av at det her må dere ordne opp i egne rekker, rett og slett. Og så har vi en annen sak der, hvor det var en som har blitt unødvendig maktbruk av politiet. Det er jo nok et klassisk eksempel på at politiet get a little high når det gjelder bruset av makt og så videre. Men det er vel sånn som skjer av og til det. Det er vel det. Politiet er jo der for å hjelpe til med folk, men det er også til for å knuse trynet rett ned i asfalten. Her får dere se videoen, blant annet. Så dette og masse andre ting kan dere gå inn på lofotiden.no og lese om. Og dere kan trykke her og søke om masse forskjellige turister og ulykker. Jeg har søkt om her, blant annet. Du har altså abo-info, abonnement og produkter, som du kan gå inn her, abonnementsutvalg. Her kan du da velge og vrake i det du ønsker, og ditt hjerte begjærer, og så videre, og så videre. Og det kan dukke stadig opp nye saker i lofotiden.no. Hvor du da også kan få tilgang til 100 andre aviser. 100 andre aviser. Folkens, og det kan du også gjøre på mobilen din, nettbrettet ditt, dataen din, og så videre. Men folkens, dere får en fantastisk helg, og så ses vi kanskje på lysvandringen. Jeg skal nå i hvert fall kjøre bussen, så kom og si hallo. Vi snakkes.